Takk, president. Rådene om tydelige tilbakemeldinger til elever i skolen er veldig klare. Og jeg oppfatter også at statsråden i sin innledning tar det som en forutsetning. Så rakner det relativt fort. Det er underlig etter at representanten og interpellanten Aspaker i sitt innlegg har presisert at det ikke er spørsmål om enten eller, men både og, så bruker statsråden store deler av sitt innlegg til å forklare hvorfor en ren tallkarakter ikke forteller så mye. Ideologien sitter tydeligvis hardt i, som nettopp har vært kommentert herifra, og jeg vil anbefale statsråden å virkelig sette seg inn i undersøkelsen fra Sverige, som altså viser tydelig, ikke bare litt, men tydelig, at det hadde en sosialt utjevnende effekt å ha karakterer i skolen. Det vi snakker om er jo hvordan vi skal kunne på best mulig måte motivere eller stimulere til læring. For meg er det sånn, og jeg er så heldig at jeg har barn i akkurat den alderen vi snakker om, og det er jo den beste referansen en kan ha. Så jeg skal ta noen personlige eksempler også i dette innlegget, president. Vi har nettopp gjennomført en påske, og da må jeg si det gikk opp for meg at om vi prøver å ikke legge inn konkurranseelementet mellom elever i skolen, så er det noe grunnleggende som ligger der. For vi har delt ut påskeegg, og vi har spilt spill, og vi har hatt quiz. Og er det noe som har skapt krangel i løpet av påsken, så er det krangel om resultater og hvem som var best. Så det ligger i bånd hos elevene, og motiverer i hvert fall i quizrundene til stor innsats. Jeg tror det kan virke i skolen også. Jeg har 2 tvillingjenter som er 11 år, og som jeg får tilbakemelding fra skolen. 2 jenter som altså er født samtidig, men så utvikler seg veldig forskjellig. Rapporten for skolen er så identisk at jeg måtte spørre læreren om de hadde gjort feil. De er slettes ikke like i skolearbeidet. De er slettes ikke like i evner og egenskaper. Jeg vet, gjennom min oppfølging av dem, selv om den blir for dårlig fordi jeg er så mye her inne, at de sliter med forskjellige ting og er på forskjellig nivå. Men tilbakemeldingen fra skolen forteller at det er 2 identiske jenter. De forteller ingenting om hvor de ligger i forhold til hverandre. De forteller ingenting om hvordan de ligger i forhold til de andre. Ja, til og med en spesialutredning fordi at det kunne virke som om de leste litt sent, endte opp med samme beskrivelse. Helt identisk beskrivelse, og resultatene viser noe helt annet. En karakter i tillegg til rapporten ville fortalt noe om hvor de lå på de forskjellige fagene. Og når den ene sier, og det er sånn som hun er, jeg orker ikke, alle de andre tar det så mye lettere, så mye bedre. Ja, er de nå det? Hun tror det, fordi at hun føler hun sliter mye mer, men det er slett ikke sikkert. En partikollega i stortingsgruppen fortalte meg akkurat her en dag at datteren hadde kommet inn i den delen av skolen der var karaktersystem. Den jenta hadde slitt med lesing, og kom jublende hjem når de første karakterene kom på plass, for å oppdage at det var så mye annet hun var god i. Hun var jo faktisk bedre enn mange i andre klassen på andre fag. Glede og mestring snakket statsråden om. Ja, tilbakemeldingsform er utløsende for glede og mestring i skolesituasjonen. Jeg synes det er underlig at, som flere nå har nevnt her, at ikke dere er villige til å prøve ut et system der en også kan forberede seg på et tallsystem som forteller noe om nivå. Så må jeg bare til slutt, president, få informere statsråden om at hun åpenbart ikke har lest Høyres papirer til landsmøtet, når hun sier at det eneste hun finner der er noe om tallkarakterer for 10-åringer. For det står ikke i papirene til landsmøtet, men det står fantastisk mye bra om en vilje til satsing, en satsing på læreren, en satsing på justering av systemene som gjør at flere elever kan komme igjennom skoleløpet på en god måte. Og det vi snakker om i dag
er en av de tiltakene som kan hjelpe, og som statsråden bør være med på å prøve.